Tusen hjertelig takk for det, Petter, og tusen takk for invitasjonen. Det veldig hyggelig å få lov til å komme hit. Jeg jo selv midlertidig ansatt. Jeg har 10 uker på meg. Og det men det kanskje politikkens vesen, for så vidt, å være midlertidig ansatt generelt. Men jeg enda mer midlertidig ansatt enn veldig mange andre politikere. Den forskningspolitiske konferansen en veldig viktig møteplass for oss. Og Torbjørn fortalte meg at da han var her som fersk statsråd for 4 år siden, så spurte han om han fikk lov til å kalle dere for sine venner. Det mulig at han var litt rask, for ifølge Torbjørn så ble det relativt stille i salen. Hvis man ser bort fra de to fra embetsverket som ropte ja, men de er der for å gjøre sånne ting. Jeg har registrert at de her nå også for å dra i gang applauser og sånne ting, så det veldig, veldig betryggende for statsråden. Men jeg mistenker at forholdet ble litt varmere etter hvert. Inntrykket mitt både fra Torbjørn og fra Bjørn jo at samarbeidet har vært bra. Dere har vært gode diskusjonspartnere, men også sagt tydelig fra når dere uenige. Like viktig det at dere har vært en sentral partner i å gjennomføre store endringer i høyere utdanning og forskning, for det har skjedd veldig mye de siste 4 årene. Jeg invitert hit for å si noe om forskerkarrieren, og det et tema som jeg vet at dere opptatt av. Og det jeg også. Jeg kan si klart og tydelig at rekruttering og karriereutvikling kommer til å stå høyt på agendaen for de neste 4 årene. De kommende årene så skal vi gjennom store endringer. Det sagt så mange ganger at det har blitt en klisjé, men det fortsatt like sant. Jeg blant dem som nok så sikker på at vi kommer til å lykkes. Men jeg helt sikker på en ting. Hvis vi lykkes, så det fordi vi har klart å utvikle, ta vare på og bruke talentene våre i akademia, men også i andre deler av samfunnet vårt. Og her vi i et skjebnefellesskap. For ingen av oss klarer å løse dette alene. Min hovedoppgave som kunnskapsminister å legge forholdene til rette. Men selve jobben med å utvikle talentene det fagfellesskapet og lederne som må gjøre. Og de trenger støtte fra fagforeninger som har høye ambisjoner på forskningens vegne. Kjære forskere og akademikere, dere spydspissene som vi trenger for å omstille Norge. Ja, vi forventer at dere utvikler kunnskap som kan gi ny teknologi, som kan gi nye næringer og nye arbeidsplasser. Men innovasjon og forandring handler om mer enn bare det. Og dere spydspissene våre også her. Svein Stølen blant dem som flink til å minne om at innovasjon mer enn fancy duppeditter og nye bedrifter. Oljefondet jo et veldig godt eksempel, et av de gode eksemplene til Svein, hvor økonomimiljøet på Blindern spilte en avgjørende nøkkelrolle. Han snakker gjerne også om Lucy Smith, som var en nestor i kvinnerett og i barnerett. Lucy Smith var også en innovatør. Hun forandret Norge og verden til det bedre. På kontaktkonferansen i 2014 så la regjeringen frem 7 punkter for mer kvalitet i UH-sektoren og i forskning. Jeg har fulgt sektoren tett fra KUF-komiteen på Stortinget disse årene. Og jeg vet at det all grunn til å slå fast at det har skjedd veldig mye. Nå heter jo ikke lenger KUF-komiteen KUF-komiteen, for kirke blitt flyttet til kultur, og barnehager blitt flyttet til utdanning. Men da jeg satt på Stortinget i forrige periode, så var altså kirke det var kunnskap, barnehage det var kultur. Sånn sett et fremskritt i seg selv, uten å starte hele religionsdebatten. Så tror jeg at det mer riktig å si det på den måten. Men vi har altså disse 4 årene gjennomgått finansieringssystemet. Vi har gjennomført en strukturreform. Vi har lagt frem en langtidsplan for forskning og høyere utdanning. Med 2018-budsjettet den planen fulgt opp økonomisk. Faktisk den overoppfylt, hvis ikke Stortinget finner på noe dumt, bank i bordet. Og vi nå i gang med å revidere planen. Vi har gjort store grep på lærerutdanningen, og blant annet innført masterutdanning. Vi har lagt frem en kvalitetsmelding, hvor noe av det viktigste å heve statusen til undervisning. Vi vil at det også skal lønne seg å satse på utdanning og på formidling. Vi har lagt frem en strategi for at Norge skal lykkes i EUs horisont 2020. Vi har fulgt opp med økte bevilgninger, 400 millioner kroner i året fra 2018-budsjettet.
Norske forskere gjør det bedre i Horisont 2020 enn i det syvende rammeprogram. De siste tallene viser at vi har samlet en samlet returandel på 1,9%. Så målet om 2% definitivt innenfor rekkevidde. Men det fortsatt mange muligheter som ikke utnyttes godt nok. Særlig gjelder dette innenfor helse og ERC. Denne høsten så lyses det ut midler for de kommende 3 årene. Så når jeg har dere her, det ekstremt viktig at dere mobiliserer. Vi vet at det jobbes hardt ute i institusjonene for å sette alle disse tingene ut i livet. Det også grunnen til at vi har varslet at vi ikke har planer om nye store reformer à la strukturreformen. Grunnlaget lagt, og vår viktigste oppgave nå å støtte dere og gi dere tid til å få strukturene til å faktisk sette seg. Men for at vi alle sammen skal kunne begynne å høste de faglige fruktene, så vi avhengig av at institusjonene og det faglige personalet fortsetter å følge opp. Torbjørn nevnte også et syvende punkt i januar 2014. Det var rekruttering, stillingsstruktur og karriereutvikling. Selv om det også her har skjedd viktige ting, så dette et av de områdene hvor vi enda ikke i mål. Vi må rett og slett gjøre mer for å tiltrekke og holde på de beste hodene innenfor forskning. Så jeg skal bruke resten av tiden min nå til å si litt om hvordan vi foreløpig ser for oss at vi må angripe disse problemstillingene. For å begynne med ambisjonen. Hva det vi prøver å få til på karriereområdet? Jeg mener at det kan oppsummeres i 2 ting. 1. Vi må sørge for gode arbeidsforhold. Og 2. Vi må samtidig sørge for at vitenskapelige ansatte i universiteter og høyskoler og deres ledere fortsetter å leve med høye krav til kvalitet, og de må leve med konkurranse. Så vil kanskje noen mene at disse to ambisjonene motstridende. Det mener jeg at de ikke Men at det spenning der, det ganske åpenbart. Konkurranse en del av forskningens natur. Darwin skal ha blitt slått i bakken av bekymring da han skjønte at Russell lekte med teorien som lignet på den han selv var i ferd med å utvikle. James Watson har skrevet bok om hvordan han og Francis Crick fant strukturen for DNA. Den boken handler også mye om hvordan konkurranse om å være først var beinhard, og at ganske ufine midler ble tatt i bruk. Konkurranse i forskningen ønsket politikk. Slik har det vært i mange år. Internasjonalt kampen knallhard om ressurser, om publisering. Slik forskningsfronten, og der ønsker vi i større grad å være. Vi vil ha mer forskning av virkelig høy kvalitet. Og da vi avhengig av virkemidler som løfter frem de aller beste. Men selv om vi ønsker at forskerne våre skal konkurrere, så ønsker vi jo ikke at de skal forsvinne fra forskningen. Jeg tror derfor at vi også må bli mye flinkere til å ta vare på dem som ikke har ambisjonene som mål, til å nå den internasjonale forskningsfronten. I jakten på det fremragende og spektakulære skal vi huske på å anerkjenne det solide og anvendelige. Det som sikrer at forskningen faktisk kommer i bruk. Jeg merket meg innlegget til Petter og Magnus Aronsen i Morgenbladet for noen uker siden. Og det var jo ikke så vanskelig å skjønne at dere ønsker et oppspark til denne konferansen, og det vil jeg si var godt sparket. Jeg enig at vi har noen utfordringer med forskerkarrierene, særlig for de unge talentene våre. Og ikke minst jeg enig i det overordnede argumentet om at vår tid skriker etter smarte folk som vil vie livet sitt til å utvikle ny kunnskap. Men det jo slik at ikke alt ser mørkt ut, slik som man kanskje kunne få inntrykk av i deler av kronikken. Forskerne våre etterspurt. De siste årene så har vi hatt en kraftig vekst både i offentlig og privat finansiert forskning. Det har gitt en forskning i FoU-personale. 3% av BNP skal gå til forskning. Det er et mål som vi står klart og fast på. Så behovet for forskere vil fortsette å stige. Ikke minst utenfor akademia. Så har NIFU nettopp gjennomgått doktorgradutdanningen i Norge. Konklusjonen at det gode forhold for de aller fleste. For eksempel får kandidatene mer veiledning. De også mer fornøyd med veiledningen enn de var tidligere.
7 av 10 mener selv at de har gode eller svært gode karrieremuligheter når de ferdige. Samtidig ser vi jo at det mange som faller fra, eller som bruker mer tid enn det som ønskelig. Vi har også hatt 3 gjennomganger av norsk forskning. De peker alle sammen på at vi trenger mer kvalitet, og at vi må øke effektiviteten. Med andre ord, vi ikke i mål. Jeg begynte med å si at den akademiske karrieren ett av områdene vi skal se enda nærmere på de neste 4 årene. Men det viktig at vi også husker på at det har skjedd ganske mye her. Et tiltak som jeg har veldig stor tro på forskerlinjer. I dag har 5 av institusjonene våre forskerlinjer i medisin eller veterinærvitenskap. Nesten halvparten av disse studentene går videre til doktorgradutdanning. De ca. 10 år yngre når de disputerer enn øvrige doktorgradsstudenter, og de gjennomfører også graden sin på kortere tid enn det medstudentene gjør. Vi har ønsket oss forskerlinjer på flere fag, og jeg derfor veldig glad for at forskningsrådet og institusjonene nå klare til å sjøsette 5 nye forskerlinjer i psykologi, veterinærfag, ingeniørvitenskap, rettsvitenskap og informatikk, som jeg selv fikk besøke på Universitetet i Oslo. Så hva skal vi lære av forskerlinjene som overførbart til de ordinære studieprogrammene? Et viktig stikkord, hvis jeg skal tillate meg å svare på spørsmålet selv, og det gjør vi politikere ofte, at den tette koblingen til forskningen og den tette oppfølgingen studentene får. Jeg vil også nevne ordningen med innstegsstillinger, som gir mer forutsigbarhet i arbeidet med å kvalifisere seg til fast ansettelse. Den må spres i sektoren. Gjennom forskningsrådet så har vi også laget en sammenhengende kjede av tiltak som alle sammen fremmer karrieren til forskerne våre. Men jeg tror at vi må bli enda flinkere til å tenke helhetlig karriereløp fra vitenskapelig ansatt på universiteter og høyskoler. Det viktig for de ferske, men også for å løfte de etablerte videre. Og derfor så har vi bestemt at alle universiteter og høyskoler innen 2 år skal utvikle et meriteringssystem for utdanning, slik at vi tar utdanning på samme alvor som vi tar forskning. Vi har også foreslått en ordning med såkalt praksisprofessor, som skal gjøre det enklere å hente inn personer med høy kompetanse fra praksisfeltet. Det for eksempel ikke gitt at en høyesterettsdommer professorkompetent, men vedkommende har antagelig noe å tilføre fremtidens jurister. Jeg også opptatt av at vi skal fremme bedre karriere for alle med tilstrekkelig talent og ambisjoner. Kvalitet i forskning og utdanning krever at vi trekker på hele mangfoldet av talent. Og derfor så KIF-komiteens arbeid fortsatt frustrerende nødvendig. Så har vi gjennom flere år jobbet for at institusjonene skal redusere bruken av midlertidige ansettelser. Hvis du sammenligner med et høyere nivå, med det høyere nivå, midlertidigheten redusert med litt over 4 prosentpoeng. Men vi skal fortsatt ned. For å få det til, så kreves det endring i rammebetingelser, men også holdninger og praksis. I sommer så ble tjenestemannsloven erstattet. Den nye loven gjør det vanskeligere å ansette midlertidig. For eksempel forventer jeg nå at institusjonene i større grad ansetter fast i forskerstillinger hvor finansieringen ekstern, men hvor det god grunn til å forvente langsiktig finansiering. Det ett av områdene hvor det frem til nå har vært veldig mange som går i midlertidige stillinger. Det kan også innebære oppsigelser ved bortfall av inntekt. Og her det viktig å få til en god, forutsigbar praksis som omforent mellom arbeidsgiver og fagforeningene, selv om man i enkeltsituasjoner vil stå på hver sin side. Som dere vet så har vi også satt ned en ekspertgruppe som skal sammenligne den norske stillingsstrukturen med den vi finner i andre land, og se om vi må endre på noe i det norske systemet. Det tidligere UiO-rektor Arild Underdal som leder dette arbeidet, og rapporten skal være klar denne våren. Det 2 grunner til at dette viktig. For det første må vi ha en stillingsstruktur som legger til rette for gode karriereveier og mobilitet for det faglige personalet. For det andre så trenger vi en stillingsstruktur som ivaretar at institusjonene våre har ulike behov. Og det med 2 av disse stikkordene jeg tenker å avrunde i dag. Mobilitet
og mangfold. For å begynne med det første. Enda flere må reise ut for å få faglige impulser og bygge nettverk. Det er spesielt viktig at doktorgradsstudentene og postdokkene får internasjonal erfaring og nettverk tidlig i karrieren. Unge norske forskere er i for liten grad en del av det internasjonale forskningsfronten. Skal du nå opp der, så holder det ikke med internasjonal erfaring. Et år hvor du er ute, får så vende hjem til kontoret eller laben du dro fra. Du må være en del av miljøet som flyter over landet og institusjonsgrensene. Vi må se nærmere på om mulighetene for å reise ut er gode nok, særlig tidlig i forskerkarrieren og i kombinasjon med familielivet. Det bør være unntaket heller enn regelen at man er på ett universitet og ett institutt fra doktorgradskandidat til emeritus. Som sagt så handler mobilitet også om omstilling. Vi må bli enda tydeligere på at akademia ikke er det eneste riktige stedet for forskere. Det er kun et mindretall av doktorgradskandidatene, og heller ikke alle postdoktorene, som skal få bli i UH-sektoren. Ja, vi trenger virkemidler som gjør at forskningsrekruttene opplever trygghet i arbeidssituasjonen, men ikke i den forstand at de nødvendigvis skal bli på universitetet eller på høyskolen. Heller slik at de vet at den kompetansen de får er noe samfunnet trenger og belønner. Vi må bli mye flinkere til å vise unge mennesker at den forskningsopplæringen de har fått er gull verdt, også i næringsliv og i offentlig sektor. Så til det andre stikkordet mitt. Mangfold. En av de ansatte i departementet fortalte at hun hadde vært på studietur til et av de store britiske universitetene. Og der hadde hun snakket med han som var administrativ leder for forskningen. Hva gjør dere for å motivere den delen av det faglige personalet som ikke er i forskningsfronten, spurte hun. We encourage people to do what they do best, svarte han. Og når vi nå løfter undervisningens status, er jo dette vi forsøker å få til. Akademia handler om å spre kunnskap, om å innlemme nye generasjoner med studenter i det akademiske fellesskap. Skal vi få til det, så trenger UH-sektoren mange typer talenter. Ikke bare supertalenter innenfor forskning. De trenger de unike formidlerne. De trenger folk som har evnen til å se hvordan institusjonene kan utstyre kandidatene sine med de ferdighetene som arbeidslivet og samfunnet trenger. Ikke bare i morgen, men om 10 år og om 20 år. En institusjon, altså dersom våre institusjoner er organisert på en slik måte at vi også klarer å ta vare på disse talentene, er spørsmålet jeg må stille. Hva må vi eventuelt gjøre med stillingsstrukturen og meriteringssystemet for å få til nettopp det? Som jeg sa innledningsvis, så har vi den samme ambisjonen. For det å være kunnskapsminister handler i bunn og grunn om å sørge for at vi tar vare på talentene våre. Og at vi bruker kunnskapsressursene våre på best mulig måte. Og det er et ansvar som jeg tar på det dypeste alvor. Jeg ser veldig frem til å samarbeide med dere, og jeg er sikker på at vi kommer til å bevege oss et langt skritt i riktig retning de kommende årene. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk for det. Jeg heter Aslak Bonde, er politisk journalist og skal passe på at vi får stilt spørsmål til både statsråden og alle de som skal snakke etterpå. Er det, bare få en oversikt, er det mange som brenner etter å stille spørsmål til Henrik Asheim? Hvis ikke, så begynner jeg. Kan ikke du bare gjøre det litt klart på en måte virkelighetsbeskrivelsen? Du sier at på rekruttering så har vi ikke kommet langt nok, og så sier du at de tegner bildet for mørkt, og så sier du i grunnen at det er ganske bra likevel. På en måte, hva mener du? Jeg er jo... Det jeg tror den kommer et... Kanskje jeg skal stille meg her, så tror jeg det hjelper. Sånn. Hjelper du nå? Kom igjen. Ja, vi prøver. Har jeg lyd nå? Ja, jeg har det. Nei, altså, jeg er politisk konservativ. Jeg mener alltid at det er noe midt imellom. På den ene siden så erkjenner vi, og det har vi sagt hele tiden, at et av de målene vi satte, som Torbjørn lanserte allerede i 2014, har vi ikke kommet langt nok på. Forskerforbundet trekker frem veldig gode innsigelser på noe av situasjonen til norske forskere i dag, og ting vi trenger å gjøre bedre. Men mitt poeng er bare å nyansere bildet ved å si at en del ting går i riktig retning.
Og at vi for eksempel har fått en ny lov som tredje kraft denne sommeren, som kommer til, tror jeg, å ha effekt. Og at mange av de innspillene som Forskerforbundet også har kommet med i denne prosessen, har blitt ivaretatt. Og det tredje at vi som politikere kan gjøre mye. Men det handler også om, som jeg sa i talen min, om kultur på institusjonene. Og at institusjonene har for eksempel nå, som Ostestad selv har påpekt, to rektorer som valgt på å gjøre noe med dette. Det også et ansvar som lederne i en autonom sektor har ansvar for å gjøre noe med. Og hvis du skal driste deg til en slags sånn fordeling av hvem som har mest ansvar på akkurat midlertidighet, det institusjonen eller det deg og politikerne? Ja, altså, ikke sant, men liksom, hvem har mest ansvar? Det vanskelig å sette opp en prosentgrense på det. Vi har ansvar for å lage et lovverk, og det mener jeg vi har gjort i ganske stor grad. Vi har ansvar for å lage meriteringssystem for å sørge for at vi har en del knagge på det. Men derfra til, og jeg reiser mye rundt i høyere utdanningssektoren, jeg har gjort det disse 8 ukene, de er veldig opptatt også av å ha frihet til å gjøre ting på sin måte. Det er jeg enig i. Men med frihet kommer ansvar. Så vi skal legge mye av rammene rundt, men ja, sektoren har også et betydelig ansvar. Da det en i salen som gjerne vil ha en mikrofon der. Si navnet deres også. Hei. Oi. Bare snakk videre. Jeg prøver igjen. Den veldig høyt på. Mari Sundhetveit heter jeg. Jeg leder i UHR, og jeg også rektor på NMBU. Jeg må spørre deg, Henrik. Sa du at du ønsket at vi skulle ha flere, altså økt bruk av den forskerstillingen, altså forskere på eksterne midler? Hvis jeg forstod deg riktig, jeg prøvde å følge veldig nøye med på alt du sa, men akkurat da ble jeg litt i tvil på om det var det du mente. Nå så du litt spørrende ut. Ja. Du snakket om forskere på eksterne midler, ansette fast på eksterne midler. For det første så tror jeg nok jeg har mange med meg i salen som mener at alle våre forskere, også de som i delte stillinger, altså de som i professor- og førsteamanuensis-stillinger, vi på eksterne midler i veldig stor grad. Jeg synes det veldig positivt at du ønsker å heve utdanningen, og at det skal være kobling mellom utdanning og forskning, og da må jeg nesten be om at du utdyper den koblingen til de rene forskerstillingene på eksterne midler, for jeg synes det veldig viktig at de unge forskertalentene våre mye med i utdanning. Og da lurer jeg på hvordan vi gjør det med økt bruk av den stillingskoden. Var det kanskje ikke så veldig klart spørsmål, men du skjønner. Ja. Altså bare for å ta det som jeg sa om forskere på eksterne midler. Altså det handler jo også noe om at de som forskere på eksterne midler i større grad bør kunne få faste stillinger. Så sa jeg også at det som utfordringen der, at hva skjer da når det bortfall av de midlene? Og at her vil man havne i en situasjon av og til, hvor rett og slett arbeidsgiver og fagforeningene vil være på hver sin side av bordet. Og det derfor jeg mener at når det kommer til det, så må man ha et større samarbeid tettere, rett og slett, for å finne gode ordninger på det. Men jeg veldig opptatt av at også de som på eksterne midler i større grad skal få faste stillinger. Og det det vi må finne noen løsninger på. Når det gjelder å koble forskning til utdanning, så jo klart at dette henger, jeg helt enig. Det å koble forskerne på utdanning i større grad veldig viktig. Men det samtidig sånn at det å ha gode forskere som får ekstern finansiering, bør også få faste ansettelser. Så det henger litt, ja, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, men poenget vel egentlig at du får jo da midler inn til at vedkommende skal forske, og ikke til å undervise. Ja. Men du tenker deg at da må universiteten og høyskolene bidra med sin egen andel eller noe sånt da, for å få det? Nei, ikke nødvendigvis. Men det at man også bruker forskerne i undervisning jo også noe som institusjonen har ansvar for. Da var det Kurt Reis. Der kan vi få en mikrofon til han. Og så det Forskerforbundet i Oslo etterpå. Vi tar litt mer tid enn det som står i programmet. Det pleier vi alltid å gjøre på denne konferansen, skjønner du. Ja, kom igjen. Hei, du sier at situasjonen i høyere utdanning er ikke så ille som vi noen gang prøver det til å høres ut som. Men det i hvert fall ikke til å nekte at en forskerkarriere spiller seg ut forskjellig for menn og kvinner. Vi har omtrent kjønnsbalanse på første og mangeventes nivå, men vi har cirka en fjerdedel av våre professorer som kvinner. Mm. Så det noe som skjer i det opprykksprosessen der, som favoriserer menn fremfor kvinner. Mm. Hva har du å si til det? Og hva har du tenkt å gjøre med det? Altså, for det første så det viktig å si at kvinneandelen går jo opp. Den ikke høy nok, men kvinneandelen går opp. Men det andre jo det som jeg tror du kjenner litt til, Kurt, og det jo nettopp KIF-komiteens arbeid. Jeg føler nesten at det var et ladet spørsmål.
Men jeg må si det at, og jeg hadde møte med KIF-komiteen også, det arbeidet de gjør veldig viktig, fordi det handler om nettopp å være en tilbyder på hvordan man kan få rekruttere flere kvinner, eller med forskjellig etnisk bakgrunn, til nettopp akademia. Så dette jo et sånt positivt virkemiddel som fungerer veldig bra, som sektoren definitivt bør benytte seg av. Ja, vi får nøye oss med det foreløpig, så tar vi siste spørsmål derfra. Jeg tror det sånn at Henrik Asheim må gå videre, har jeg skjønt. Jeg skal i operan, faktisk. Jeg følte at jeg var det allerede. Spørsmål. Ja. Så mye sang her, Henriksen, og trenger du ikke opera. Kristian Nollestad fra Hovedstyret i Forskerforbundet, og tidligere mange år i hovedtillitsvalgt ved Universitetet i Oslo. Egentlig kort, og du har begynt å utdype det noe, men jeg har lyst til å grave litt mer i det du har sagt om midlertidighet. Fordi du snakket om, altså det var to ambisjoner, det ene var god arbeidsforhold, og det andre var at man fortsatt lever med konkurranse. Men jeg tror ingen innenfor forskning og høyere utdanning fremmed for at det mye konkurranse, men igjen, konkurranse om forskningsmidler viktig. Evig konkurranse om stillinger en mye større utfordring. Og du sier at du har tiltro til at nye statsansatte loven vil gjøre noe med dette. Og så vil du ikke gripe for mye inn i virksomhetenes frihet. Så har vi jo lest de siste dagene at vi har jo statsråder som griper inn i enkeltforskeres fravær av eller flytting. Nei, og det skal du slippe å kommentere. Men det ikke gitt at vi synes at det positivt. Men det ble sagt helt tilbake til Rolf Reikvam, Kristin Halvorsen, Tora Åsland, har snakket om at dersom ikke virksomhetene tar dette med midlertidighet på alvor, så må vi gjøre noe. Og så går altså ikke tallene noe særlig ned. Altså på landsbasis, ja, og de store virksomhetene i mye mindre grad. For eksempel Universitetet i Oslo, som jeg har vært ved i veldig mange år. Så hva tiltakene? Og så har jeg lyst til å utfordre deg når du sier at det mye mer innstegsstillinger fremover. Har man sett på hvordan de benyttes og hva konsekvensene altså hvor gode de? Forskerforbundet var veldig for dette en periode, og så ser man at sånn som det ble, med at førsteamanuensis midlertidig innsteg, så gikk det en helt annen retning enn det som faktisk ville demme opp for midlertidighet. Hvordan ser du for deg da at dette skal kunne bli en god løsning fremover? Bare svare også helt kort at jeg besøkte NHH i går, og det prøvde jeg å skjule, for det så ut som en sånn signal om at jeg var akkurat der. Men det var ikke derfor jeg var der. For det første, altså det ligger en ganske betydelig erkjennelse også i den talen jeg akkurat holdt. Og det at dette en av de tingene vi ikke har kommet langt nok på. Når du trekker frem UiO som eksempel, man har jo valgt et nytt rektorat som hadde nettopp dette som et av sine valgløfter å gjøre noe med. Sånn at, ikke sant, igjen så blir dette en diskusjon om på den ene siden institusjonenes frihet. De har valgt et rektorat som har sagt at dette en ting skal prioritere. Spennende å følge med på om det blir gjort, ikke sant? Men når jeg sier at dette noe vi ikke har gjort nok på, og som vi kommer til å jobbe grundigere med de neste 4 årene, altså på den ene siden, pause i de svære reformene og sånne ting som det, men vi må jobbe mer med dette, så skal vi gjøre det samme sektoren. Og jeg vil ikke lukke noen dør for noen tiltak nå, men jeg er veldig åpen for å diskutere tiltak for å sørge for at dette går ytterligere ned. Disse embedsfolkene dine klapper ikke bare for deg, de passer på deg også. Altså, ja. Du har visst veldig dårlig tid nå. De har en teknikk, og det å se på deg som en hund ser på deg når du spiser. De står bare og stirrer på deg. Og da skjønner du hva du må gjøre. Da skjønner jeg at jeg må. Tusen takk til Henrik Asheim. Tusen takk.